Nå skal vi lage første segment av noe jeg gleder meg til. Vi skal ha en egen liten lounge her, hvor vi skal, ja, jeg kaller det Sverres håndhjørne, hvor handymanen Sverre Krog Sundbø skal få lov å snakke om alle hendene som har blitt spilt her. Første jeg har fått med meg, første offeret som enten skal hylles eller ydmykes i denne sekvensen, det Frode Fagli. Dette gjelder en hånd som ble spilt mot Morten Klein i Headsup, som flere av dere kanskje har sett på TV-bordet. La oss ta en titt og gjenoppleve hånden til Frode Fagli. Kommentatorene og dere i chatten. Vanskelig å si imot, for å si det på den måten da. Monica Vaka, hva skal du si, dominerte jo headsup-feltet på Gardermoen i høst. Så hun er jo en åpenbar kandidat til å bli norgesmester her også. Ja, oppsett er en medgangssupporter. Ja, det er jo sant nok. Hun er jo regjerende norgesmester-ish, altså i og med at hun er den som har vunnet headsup sist, men regjerende i NM i utlandet sammenheng, så er det jo Ole Martin Nygaard. Ja. Han vant i Dublin i fjor. Men Monica er blant favorittene, uansett hvilket felt hun stiller i, vil jeg hevde da. Ja, det tror jeg også, uansett hvilket hvilken motstander og hvilket format som spilles nesten nå. Fagli som endelig har begynt å plukke opp noen starthender etter at han sutra litt over det sånn innledningsvis. Og en stame og treffer i flopp og alt er bare fryd og gammen. Klein sitter der med konge høy. 750 fra Fagli. Her skal vi opp, sier Klein. Jeg hadde tenkt å skyte inn at det er litt synd for Frodes del, som har klart å skjule hånda si såpass godt at Morten Klein ikke har all verden. Men vi ser jo at Morten Klein trenger ikke all verden heller for å bli litt kreativ her. 2100, så han overbyr potten bitte lite grann. Det ligger dobbelt flushdrag i bordet da, men jeg tror Frode Fagli, han... Ja, han skal ingen vei her. Han trives med situasjonen han nå. Har to par. Paret bor med dame kicker. Veldig fortvilende situasjon for Morten Klein da, for det når man sitter og spiller headsup og de har holdt seg såpass saklig som de strengt tatt har gjort frem til nå, og når han endelig da prøver seg med å duppe tærne på litt dypere vann, så er timingen helt feil. Fagli bruker litt grann tid på synet, tenkte vel på om han skulle gå over, om det var noe vitsig, men han sitter jo i posisjon og kan jo egentlig bare la Klein fortsette å fyre. Nå treffer Klein på river, rutter 8. Snakker først her, nå har han showdown value. Og han byr 5500, og har igjen da 4475 bak. Fagli tenker vel på, er det nødvendig for meg å gå over her? Hva er det jeg får syn av da som jeg slår? Det er selvfølgelig et S med dårligere kicker enn dame. Så her har han en aldri så liten avgjørelse. Kan velge det sikre fremfor det usikre og bare syne. Kan gå for full verdi, håper han får betalt av et S som har dårligere kicker. Men hva, det alternativet der så jeg ikke helt komme. Nei, jeg hadde tenkt å skyte inn at jeg for min del hadde valgt å syne, fordi han, hvis han tar feil, så hadde han bare sittet igjen med 5000. Men det å kaste seg der, det var ikke jeg forberedt på, for å være helt ærlig. Nei, altså, det er jo alltid veldig lett for oss som sitter med fasit og ser at det der var... Jeg kan jo starte fra starten her, Frode. Altså, for de som ikke har spilt veldig mye headsup med deg, så er de jo litt usikre på i det hele tatt starten av denne hånda når du limper inn med stame? Det er litt spillestilen min, er jo liksom at folk ikke skal vite hva jeg har. Så jeg spiller jo mest mulig hender, og spiller alle veldig, kan se veldig rart ut. Og jeg setter meg da selv ofte i litt rare, jeg må ta noen rare avgjørelser. Og det lever jeg helt fint med, for det pleier å funke bra, men i akkurat den kampen her så gikk det veldig dårlig. Men ja, jeg limper da inn med S-dame, som dere ser, og treffer S i floppen. Morten check-caller meg. Det parrer seg bordet på turn. Han checker, jeg byr, han høyner. Og jeg kjenner, sånn som jeg kjenner Morten, så bløffer ikke han så veldig ofte, så jeg får sånn der...
magefølelsen sa bare faen, han har Thor faktisk. Det vi kaller å se spøkelser da, for de som ikke... Og da tenkte jeg sånn... Har han toeren? Og så ble jeg sånn der, jeg må syne, hvor kan kaste gjestet av meg? Og så han raskt ut på river og blir 5,5. Og da har jeg, hvis jeg tar på en hånd her da, så har jeg ganske lite igjen. Så det var egentlig ganske avgjørende pott, men jeg bare falt på at jeg stoler på magefølelsen, jeg tror han har toeren, jeg kaster. Og ja, jeg ble bløffa ut, og, men det skjer en gang iblant. Men det var sikkert dårlig spilt. Men du har limpa inn til å begynne med, og er det derfor det er så mye mer sannsynlig, og derfor du er såpass mye mer engstelig for den toeren i spillet? Da kan han ha hva som helst, for jeg har jo ikke høyna, så han har jo ikke forsvart seg med noe, så det, ja, han kan ha hva som helst, men... Ja, nei, det ble, alt ble feil der. Jo, men hvis vi ser litt videre på det, altså du snakker jo om den readen du har på Morten her også. Hvis han ikke er på en iskald bløff, hvis han er på, altså, hvis han ikke er på en total bløff, da er det jo veldig få hender han spiller til, altså si han har en S-knekt eller S-10, tror du får samme spillet mot da slik at du kunne vært bedre hvis du synte med S-dame uten at han er på bløff? Du skjønner hva jeg mener? Ja, nei, det er liksom, ja, når ikke jeg høyner selv først, så kan jeg ha hva som helst jeg også, ikke sant? Det er jo hele poenget her. Og han kan jo tro at hånda hans er best på river der, at det er en value bet. Men han bløffa jo på tørn, så ble hånda hans god. For meg så var det sånn, jeg spiller litt på det, magefølelsen her, og da, det, for meg så var det det ble enkelkast, men når det da er feil, så ser det jo dumt ut. Men når det blir riktig så ser det helt genialt ut, og der skal jeg faktisk være ganske tydelig, Frode. Du er jo blant de som har gjort bedre kast i slike situasjoner enn de aller, aller fleste spillere. Og er det noe som har endret seg i poker? Altså, er vi gått for langt fra det at vi er for redde for å kaste feil slik at vi syner for ofte? Det vet jeg ikke, men... Du skal ikke være redd for å bli bluffet ut, eller jeg mener, sånn, selv om du blir bluffet ut her, så er det ikke noe krise for heads-up-matchen for min del. Jeg var liksom, jeg var med fremdeles, men det ble en avgjørende pott. Hadde jeg vinnet, så hadde jeg jo vært i veldig bra shape. Første altså Sverres håndhjørne. Vi kommer til å ta en del hender utover i turneringen som interessante, hvor det skal både hylles og tidvis, kanskje hånes. Her er det ingen av delene. Her er det rett og slett en interessant diskusjon om en hånd som drar fram akkurat det poenget. Altså, er det nødvendigvis helt krise om du blir bløffet ut fra en hånd hvis du har en magefølelse, følger den, og den kanskje er riktigere oftere enn den er feil?